Velkommen. Vi skal i denne filmen oppsummere de trigonometriske sammenhengene for sum og differanse av vinkler. Vi har jo sett og vist hvordan vi har kommet fram til noen uttrykk. Blant annet så, så vi hvordan kosinus til differansen mellom u og v, altså de to vinklene u og v, kunne skrives som kosinus til til u til v pluss sinus til u sinus til v. Og vi så også hvordan vi kunne vise at kosnus til summen av vinklene, U pluss V, kunne skrives som kosinus kosinus u u v v. minus sinus u sinus v. Tilsvarende kan vi også vise for sinus til differanse mellom to vinkler, sinus minus til U minus V på denne måten her. Det er Sinus til til u ganget kosinus v minus kosinus til U ganget sinus til V og sinus til summen av to vinkler, U pluss V, kan vi skrive som sinus til u ganget. Kosinus til V pluss kosinus til U ganget sinus til V. Og så har vi noen spesialvarianter her, blant annet så har vi at kosinus til to U Og legg merke til at to U er jo egentlig U pluss U. Så da har vi dette uttrykket her, hvor vi har U pluss u innsatt, og Da, da ser vi at vi får egentlig cosinus U ganget cosinus U minus sinus U langget sinus U, som vi da skriver som cosinus i annen U minus sinus i annen U. Og vi har også et uttrykk for sinus til 2u, Det blir litt annerledes. Det blir to sinus u ganget kosinus u. Og da har vi seks trigonometriske sammenhenger for sum og differanse av vinkler som kan være nyttig å bruke.